Blant annet så har jeg ikke underskap for å få beina under med benkeplater, så jeg kommer lett til å se meg. Og ja, så er det jo spisebordet mitt som er litt hjemmesnekla da. Jeg var i bilulykke i 2015, som forandra livet mitt ganske mye. Det er pushestolen, altså. Ingen kanter eller hindring. Absolutt alle rom er jo tenkt på at du skal kunne ferdes i rullestol uten problem. Og så vil jeg berømme Hellevik for en veldig god og tett oppfølging i hele byggeperioden. Vi slapp jo tidlig til å møtte håndverkerne, slik at de kunne tenke hele tiden hvordan blir det for den rullestolbrukeren. Jeg har jo sett for meg hus i lang tid, fordi jeg har vært veldig med i prosessen med tegning og sånn, men resultatet ble mye bedre enn jeg noen ganger har klart å tenke meg.